President, jeg har lyst til å si at debatten i denne saken dreier seg kanskje ikke først og fremst om enkeltforslagene, men om helheten. Det er ingen tvil om at den norske kirke står sterkt og har stått sterkt. Den fungerer som en folkekirke, den har dype røtter i befolkningen, og det kan vel heller ikke være noe tvil om at kirken og den kristne og humanistiske kulturarven er sentral i forståelsen av verdigrunnlaget vi bygger vår nasjon på. Det er ikke så lenge siden, president, vi feiret jul, som jo er et resultat av nettopp det. Og da har jeg gitt et stikkord som gjør at jeg nå kan tenke på mange av de andre tingene som vi har som en naturlig del av vårt liv, og som har denne bakgrunnen. Og så har disse tradisjonene og disse situasjonene noe mye mer med seg enn det som var den opprinnelige markeringen. Det er vi enige om, og det tror vi er verdifullt at den holder på det. Så skal jeg bare vise til saksordførers innlegg som oppsummerte det godt og presist, men kanskje bare si, gjenta noe av det som han var inne på når det gjelder bakgrunn og historie. For det at det står slik som det står nå, har jo en historie. Disse paragrafene og disse spørsmålene har vært særdeles grundig behandlet på Stortinget i løpet av de siste 15 årene. Vi hadde en stor sak om stat-kirkeforliket, der det ble en enighet som dannet grunnlag for det som er der nå, og som ble en enighet på grunnlag av det som står der nå. Det var en grundig revidering av grunnloven i 2014, der også paragrafene ble pusset på og justert. Og ikke minst er det viktig at dette er fulgt opp i en helhet og ivaretatt når det gjelder ny lov for trossamfunn som ble vedtatt i 2020. Da satte vi vel endelig punktum for kirkeforliket. Da var det fullført. Da var alle de forutsetningene som lå til grunn for enigheten gjennomført, altså så sent som i 2020. Og president, jeg vil bare si at jeg reagerer litt når en sier at ja, dette at kirken er nevnt, og som er et resultat av dette arbeidet, ikke likestiller. Jeg tror ikke det er noen i Norge i dag som kan si at de ikke får lov å utøve sin tro eller sitt livssyn på noen som helst måte. Det er også gode ordninger med finansiering til alle tro- og livssynssamfunn. Og de som har en spesiell oppgave, for eksempel kirken ved å være til stede i hele landet, for å være der for folk når de trenger det i spesielle situasjoner, ja, de har en annen finansiering, men det er godt begrunnet. Det er vel ingen overraskelse at Høyre ikke stiller seg bak de forslagene som er fremmet.